Hei, jeg heter Kjersti Annesdatter Skomsvold, og jeg har skrevet en roman som heter Monstermenneske. Den begynner med at Kjersti ligger på et gamlehjem. Hun har måttet avbryte dataingeniørstudiene sine, og har attpåtil verdens største kjærlighetssorg. Hun føler seg ikke som et menneske, men hun tenker at en roman må være skrevet av et menneske. Så hvis hun klarer å skrive en roman, så kommer hun til å føle seg som et menneske igjen. Og hun begynner å skrive på gule post-it-lapper som hun klistrer på veggen over senga. Så Monstermenneske, den handler om det å finne et språk, slutte å være så redd og bli et menneske ute i verden. Den handler om det å være syk og bli frisk. Men den handler også om det å bli forfatter, så det er en kunstnerroman også. Jeg vil lese litt om da Kjersti må flytte hjem til kjelleren til moren og faren, fordi det er slutt med samboeren Erik. Mamma drar til Erik, hjelper ham å pakke sammen klærne og tingene mine. Pappa setter esken i hybelen. Jeg kan se dem gjennom den åpne skyvedøra fra her jeg ligger. Gutteskriften til Erik utenpå. Lurer på om han gråt da han pakket. Jeg tror ikke han gråt. Kanskje han gråt. Jeg håper det. Normale sokker står det på den ene pappesken. Dette er en ting jeg elsket ved ham. Elsker ved ham. Jeg vet ikke om noen annen enn Erik som ville skrevet omstendelig med store bokstaver normale sokker på en pappeske. Som om det finnes en annen eske et annet sted med unormale sokker. Tenk at jeg var sammen med en med et så kjedelig navn. Jeg som alltid har ønsket å hete Nina Hansen. Kanskje var det derfor jeg ble forelsket i Erik Fjell. Jeg ble forelsket i ham på grunn av det kjedelige navnet, og fordi jeg trodde han var en rundbrenner. Han jobbet på bensinstasjon. Anne-Mari var forelsket i ham først, det har vi aldri snakket om. De har kysset, en annen venninne fortalte meg det. Jeg fortalte det til Erik. Da ble han nervøs for å miste meg. Dette var mens jeg studerte i Trondheim. Han begynte å ringe meg flere ganger om dagen. Jeg jobbet i nesten ett år for å få ham. Skjønte du at jeg var forelsket i deg, spurte jeg da jeg omsider hadde ham. Det var ikke til å unngå, sa han. Du gikk jo bestandig turer rundt blokka mi. Nå viste det seg heldigvis at han, motsatt av hva jeg hadde trodd, var snill, og at han bare hadde ett samleie bak seg som ikke var noen suksess. Dermed fikk jeg være suksessen.